Marcel, where are you going with that disc? You are not putting that on again. Marcel, okay, if you press that button, you are in very, very big trouble. Kroppen som jeg vil, så må jeg opereres. De har en klinikk for meg på Majorstua. De fikser meg så utrolig bra. Du kan stikke og trene noen squats. Jeg skal opereres. Hey!